I denne oppgaven her så skal vi skrive uttrykket så enkelt som mulig. Det vil da si at vi skal forkorte, altså stryke ting som er i teller mot ting som er i nevner. Og i tillegg, eller for å kunne gjøre det, rettere sagt, så må vi da faktorisere uttrykket. Så vi kan fjerne fellesfaktorer som er både i teller og nevner. Den oppgaven her, hvis man ser på telleren, så er jo det 4. Det er en felles faktor i begge ledd i telleren. Så det er veldig ofte det første vi ser etter. Dermed så skriver vi 4, og så skriver vi at vi har x igjen minus 1 igjen. Og så kan jo vi legge merke til at nevneren her, den er andre kvadratsetning. Vi har x i annen, og ett-tallet. 1 er jo det samme som 1 i annen. Og så er vi minus 2 ganger 1 ganger x. Så ved hjelp av andre kvadratsetning, så kan vi faktorisere dette her til å være x minus 1 i annen. Så langt så kanskje vi forkorter noe, for vi har ingenting som er likt både i teller og nevner. Men forhåpentligvis så ser du at telleren kan forkortes mer. Og det er jo egentlig det samme med at vi har 1, er det samme som 1 i annen. Så vi kan bruke tredje kvadratsetning i teller. Da får vi x minus 1, x pluss 1. Og så får vi da x minus 1 i annen. Så det vi nå ser, det er jo at den faktoren her, og en av de faktorene i nevneren, er like, og vi kan stryke dem. Og vi står igjen med 4x pluss 1 delt på x minus 1. Da kan vi ikke forkorte noe mer, men vi kan nå gange det 4-tallet inn i parentesen. 4x pluss 4 delt på x minus 1. Og da har vi forkortet, eller skrevet så enkelt som mulig. Man kan jo selvfølgelig bruke ABC-formel også, både faktisk i teller og nevner. I teller så kan man bruke ABC-formelen og så sette B lik 0. Men ved å bruke disse kvadratsetningene så ser vi at vi bruker vesentlig kortere tid.